Da er det Ingrid Marie Spor, du kaptein til Sandviken sin tur. Ingrid, det har vært en spesiell tid. Dere har vært nede, dere har ikke fått lov til å trene så mye på sammen, men må trene på egen hånd. Hvordan er det? Ja, nei, vi har trent på egen hånd, og det har egentlig vært veldig greit, det. Det har det absolutt. Jeg er jo vant til å trene mye på egen hånd, egentlig på, ja. Så ja, det har vært greit, men jeg begynner liksom å savne gjengen nå, og gleder oss til vi skal komme i gang igjen. Denne koronatiden har vært lenge nå. Hvordan har det vært for deg og jentene? Har det vært tungt å finne på ting å trene og holde motivasjonen oppe? Nei, jeg tror det har vært veldig, veldig bra for og gått veldig fint for alle sammen, egentlig. Vi har jo på en måte det store målet om å ta gull i år, og da er det lett å holde motivasjonen oppe for å trene, sånn at vi har et godt grunnlag når vi begynner igjen. Ja, for nå skulle det vært fotballkamp i dag. Det er 16. mai. Tradisjonen tro så er det jo alltid kamper på 16. mai. Dere får begynne igjen om en liten stund. Først er det Eliteserien, og så er det dere. Er man klar for å spille fotball nå? Er jentene klare? Klubbene klare? I forhold til alle restriksjoner og alt? Ja, da kan jeg svare for spillerne, da. Det er jo vi vil bli klare til det. Sånn er det bare. Hvis det er sånn at det blir litt spesiell, det blir jo litt spesiell serie og ganske hektisk periode når dere er i gang med. Er man godt trent nok både fysisk og psykisk? Ja, det er vi absolutt. Det er veldig mange som har lagt ned mye bra treningsarbeid nå, og så skal vi ha en periode før vi begynner å spille kamper. Så vi vil, da kommer siste finpussen. Vi har jo hatt en tidligere oppkjøring, så det er vel egentlig en ny oppkjøring nå, da. Som jeg tror bare vil påvirke det positivt. I denne koronatiden, bortsett fra trening på egen hånd, så vet jeg at du blant annet har gjort noe helt annet. Hvis jeg sier pizza, hva sier du? Ja, jeg driver og bygger opp gründerbedriften min, da. Og nå har vi kommet ut med pizzabunner i butikkene, og det kommer flere produkter etter hvert. Sånn sett så har jeg hatt det å gjøre nå, når jeg ikke har hatt fellestreninger. Ja, for du har hatt noe, men det er jo kanskje ikke alle som har hatt noe å gjøre i den grad for å få tiden til å gå. Hva sier man til spillerne som kanskje sliter litt? Det er veldig vanskelig spørsmål, synes jeg. Men det er jo det der å komme seg ut og trene. Det virker jo positivt på veldig mange, og det gir en god følelse. Ja, det er vel det å komme seg ut og trene og gjøre den jobben som må til for at vi skal være best mulig forberedt når vi møtes igjen. Sesongen, litt tilbake til slutt. Sesongen 2020 blir en merkelig og minneverdig sesong. Hvordan tror du årets sesong vil bli for Sandviken? Nei, det blir spennende å se. Jeg gleder meg for at det kommer i gang. Og så, som jeg sa i sted, så ønsker jo vi å gå helt til topps i år. Nei, det blir utrolig spennende. Gleder meg veldig. Helt til slutt, 17. mai i morgen. Hva gjør Ingrid? Det blir rett og slett trening. Så blir det spise rømmegrøt. Gamle, gode tradisjoner. Så blir det egentlig å lade opp til en ny uke. Ja. Det er ikke så mye en kan finne på. Se på TV, det som skjer rundt omkring i Bergen. Da håper vi du får en fin 17. mai og ha en fin dag. Takk i likeså.